Tok du en skive til, ja? Jeg lagt på trojaner. Bare se på hvis du vil jeg skal lage noe til deg. Elskling? Jeg skjønner ikke hva som har skjedd. Marie, hva er det som har skjedd? Jeg skulle bare legge av Bjørn, og så... Og så kom jeg hjem fra håndballen, og så var hun bare vekk. Vi har stabilisert det mest akutte. Det eneste jeg kan si da, er at vi gjør absolutt alt vi kan for å hjelpe Thea. Hatt det bra, Øy. Thea hatt det bra.